Et vrak. Den traff. Ja, nå tar den seg igjen. Jeg så faktisk fisken kom og tok marken. Det så klart vann og så grunt. Jeg må dra til. 1, 2. Ja, den sitter. Ja, jeg fikk den. Se på den. Ja, hei igjen. Nok en uke, nok en tur, masse nye muligheter. Nå har varmen kommet tilbake. I dag er det skikkelig fint, altså. Det er en par og 20 varmegrader allerede på formiddagen. Det er varmt, og det er en del insektklekkinger. Men i går så regnet det en del. Så det er ikke noe vak enda, altså. Ikke noe vakaktivitet enda. Så forhåpentligvis så vil det begynne å vake litt når varmen får litt mer tak, og insektene blir såpass mange at det lønner seg for ørreten å ta seg en tur opp. I mellomtiden så tenkte jeg kanskje at jeg skulle prøve litt det jeg kaller litt sånn aktivt ventemeite. Rett og slett, for nå tror jeg fisken står nede ved bunn når det ikke er noe vakaktivitet, så da må man fiske der hvor fisken står, og det er nede ved bunn. Så nå skal jeg presentere marktugga på litt ulike måter. Jeg skal gjøre i stand et par ulike stenger med litt forskjellig. Det er jo mark da, men litt ulike metoder for å overliste marken. Nei, ørreten, så får vi se om det duger. Hvis ikke så satser jeg på forsøke med litt smygfiske og rett og slett saumfare breddene bort etter her etter hvert. For det er fin fisk ute her. Det er et par vann rett ved siden av hverandre her. Så får jeg ikke noe kjenning her sånn, så går jeg over til det andre. Det er forholdsvis små sånne myrkjern dette her, så etter hvert så satser jeg på at jeg skal drive med litt sånn det jeg kaller litt sånn aktiv targetfiske da. Det er jo guerilla-varianten, den smygfiske-varianten, men særlig i det andre vannet da, som jeg skal over til etterpå, så er det så utrolig grunt.
langs land, så der kan du se fisk på 30 centimeter, altså, sånn dybde, svømme langs land. Og da må man være ytterst forsiktig, slik at man ikke blir oppdaget. Så det krever lav positur og veldig forsiktig tilnærming, da. Så får vi se om det kan gi noe fisk etter hvert. Men som sagt, til å begynne med, så prøver jeg litt ned ved bunnen. Dette er forholdsvis høye vann. Ligger forholdsvis høyt, der var det et vak. Så det er, her er det kun forsommer enda, her altså. Men det er utrolig idyllisk og flott her inne, så sånn er det bare å sette i gang her. Det aktive ventemeite som jeg pratet om i sted, det tror jeg bokstavlig talt må vente, altså. Jeg spiste litt frokost, og mens jeg gjorde det, nå har det eksplodert tilbake her, altså. Så nå er fisken aktiv. Så nå er det egentlig bare å prøve å targetfiske, kaste på bak. Og da må man fiske litt mer i overflata. Det er, fisken går nær land, altså. Og det er vårfluer. Massevis av vårfluer som driver og svermer nå. Flyr rundt og striper på vannflata. Og nå har jeg bitt. For en start. Her biter det. Se sena flyr av, går det. Ok, 1, 2, ja, den tar. Ja da! Den sitter den. Kjøper alvor her. Fått sena under gjeldene. Og da... Men, en helt grei start. Oi! Yes! Da er liv i fisken i dag også. Herlig! Nå var det nettopp et vak rett ut her. Seg ut fisk, memorere de plassene og gå og kaste på dem. Det er taktikken fremover nå. Her er det så grunt, så jeg ser marken langt der ute. Så hvis det kommer en fisk her sånn, så vil jeg se at han tar. På grunn av brillene. Nei, den vil ikke. Hva er det bortover der?
For et vakk. Scene. Der tar den. Det er litt mer ute høyre, så jeg skal snu stativet litt. Der. Jeg så faktisk fisken kom og tok marken. Det er så klart vann og så grunt. Den står helt innunder myrtorva der. Og nå drar den av gården med scene. Spennende. Den så ganske fin ut. Ok, jeg må dra til. 1, 2. Ja, den sitter. Fin fisk. Ja, kan vi se. Se på den. Skikkelig fin den. Ja da. Det var smygfiske på sitt beste, altså. Fy søren og grunt det var. 30 centimeter. Der sto han, altså. Jeg så han tok og snappet marken, takket være brillene. Åh, deilig. Yes! Nå vaka den nyen litt mer ut til venstre. Litt lenger ut. Spørs om jeg rekker frem, men jeg skal gjøre et forsøk. Nå må jeg litt nærmere. Marken litt opp. Ser en annen fin en helt inne ved torva, lenger bort der. Jeg prøver den etterpå. Må huske, memorere stedet. Jeg prøver et nytt kast på den som vaka. Den var nærmere vann. Jeg vet ikke om du kommer med på filmen der, men at scenen flyr av gårde.
Da sto han der, han gikk litt nærmere land. Ja, den sitter. Ja, den var ikke, den er liten. Den var liten. Et vak. Jeg prøvde jo til venstre, men nå var det et vak rett til høyre, som jeg kastet på. Jeg ser at det en liten sånn dyp grop der. Jeg ganske sikker på at det der han har stamplassen sin. Ja, nå så jeg det på bevegelse. Det var noe borte, men... Det ikke alltid han går av gårde. Det kan hende han bare står på samme plassen hvis han ikke har noe mistanke. Jeg gjør et forsøk. Jeg tror kanskje... Ja, ja da. Han har marken i munnen, tror jeg. Veldig, veldig forsiktig. Ok, jeg prøver å kroke. 1, 2, 3. Ja! Den sitter. Nei! Han hadde den i munnen, ja. Det er en luring langs land her, altså. Jeg har prøvd på den fra forskjellige kanter nå. Skal prøve. Var det omtrent der? Ja, tar! Jeg traff midt i kjeften på han. Han tok meg én gang. Ja, se om han går igjen, han. Vi ser. Jeg aner ikke noe på størrelsen på denne, altså. Jeg har bare sett noen vakringer. Den der stikker. 1, 2. Ja! Den er ganske fin. Oi, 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 strek. Det var så grunt vann. Så kult! Oi, oi, oi! Det er jo 20 cm dypt, vet du. Jeg har aldri sett på maken. Og den fisken der, så feit og fint å lage. Klar å kjule seg så godt. Se på den. De er veldig feit og fine her, altså. Det er sånn 350 grammer, tenker jeg. Den er så feit. Så moro. Deilig. Akkurat utenfor den lille odden der har det vært et par tre bak. Jeg skal prøve å gjøre et kast der, men... Det er supergrønt, altså. Thank you.
en stund siden jeg så det bak, ja. Det var når jeg var lenger nede. Men veldig ofte så står de på samme sted, altså. Eller de kan ta en liten sånn runde, og så kommer de tilbake igjen. Men her er det veldig praktisk med briller, altså. For her er det så grunt, så jeg ser fiskene hvis jeg strekker hals. Så der ser jeg den. Den var pen, da. Den svømte ut der. Der, altså. Mulig han så meg. Mulig han så meg. Kom og få mat. Kom da. Nå ser jeg marken, og jeg ser han synker til bunn. Og hvis det kommer en fisk og tar nå, så vil jeg se det. På grunn av brillen. Men det var en fin ørret. Søren. Vaka ren bak den. Skremt altså. Han sto veldig nære meg her. Da er en kamerat her på andre siden av den der. Nei, hvis en fisk har opptaget deg, så er det nesten ikke noe vits i å drive og kaste på den, for da er den veldig ofte skremt. Og da, en skremt fisk, den tar sjelden agn, altså. Jeg skal la han få en pause, og så kan jeg komme tilbake litt senere, for da har han kanskje roet seg. Nå er det så mye aktivitet akkurat her jeg holder på, altså. Nå er det en ny fisk rett ut som jeg kastet på. Jeg så fisken, og den var oppe og tok etter marken. Men, ja, den tok. Der går sena. Så er det det at det er masse sånne blader og skit ute her også, så det er lett at han kan sette seg litt fast, altså. Så han skal ikke få gå for lenge. 1, 2. Den sitter! Den er ganske fin, da. Nei, han kom i seg denne driten. Få lytt. Når du har såpass tynn sena, så kan jeg ikke drive og dra den løs. Jeg må se om han kanskje svømmer ut av seg selv. Det er en sånn klase med blader ute der. Kanskje viklet seg inn i der. Der kommer han. Ja, der fikk han løs. Ja! Den tok! Den var
har et vakuum for bane der. Mest gunstig når du fisker med så lett agn, altså. Fordi da det veldig ofte at den, du bommer litt på kastet, da, for markfugla blir tatt av vinden. Og også sena blir veldig ofte dratt, så det blir sånn bue. Fordelen at du kan komme veldig nær fisken, da, for det, når det krusninger på vannet, så ser den deg ikke. Så det kan lønne seg å komme seg i posisjon, for så å vente til at vinden har løgna, og så kan man kaste ut. Den er akkurat utenfor den ovnen der, altså. Den traff jo akkurat. Det en vindkule som liksom har tatt sena og dratt inn på land. Det ikke bra. Mange muligheter på en sånn fisk, altså, som står så grunt. Prøver det kastet. Det var bedre. Så det sånn, enkelte overlister du med en gang, mens andre helt umulige. Det jo en grunn til at de største blir størst. Det ofte de som lukter lunta, altså. Skikkelig fine fisker, altså. Tatt på targetfiske, rett og slett bare se seg ut fisk der hvor han har vaka, og kaste på den. Den var tatt på mellom 30 og 50 cm dybde. Det så kult, altså. Yes! Det fiske fra 400 til 750 gram. Super! Som er
Noen av trærne her. Oh my. Den havna oppi treet. Jeg klarte å få den med. Se. Jeg prøver litt lenger ut, ja, for det var bak der også. Nå tar den scenen her, ja. Og der biter jeg. Åh, hvor vak ut i der. Den tar scenen her, igjen. Ja, den sitter. Kastet på en kloss inntil land her, og jeg tror han tok, jeg så en liten bevegelse. Jeg vil se. Ja, der var den igjen. Ok. Ja, den sitter. Nei, jeg mistet den. Ah. Ja, ja. Sånn er det. Du får noe når du mister noe. Ja, da er hjemveien i gang. Nok en herlig dag til skogs. Så flott vær, altså. Og veldig bra bit i dag også. Skal ikke klage, altså. Det ble et ordentlig fin knippe med ørret. Det er jo mange jeg ikke filmer, jo, da, for det blir vel mye med kjøring av fisk. Må være litt annet også. Men det var helt suverent. Det å targetfiske, altså kaste på vak i dag, det var oppskriften. Nær land, med lite og lett utstyr. Kun en liten markkrok med et par saftige mark, det er det han ville ha. Utfordringen er å komme nær nok, uten å skremme fisken. Og særlig disse kjerna her, som er så grunne, langs land. Så må du virkelig gjøre deg liten og usynlig, altså. Men det er så utrolig kult når du lykkes. Og særlig det når du ser fisken uten at den ser deg. Da føler du virkelig at du har et overtak, altså. Så det er absolutt å anbefale. Og har du lyst på noe av det utstyret som jeg har brukt i dag, så finner du det på nettsiden vår, fishking.no. Der får du kjøpe både briller og håv og fiskesett og faktisk hele pakka, smygfiskepakka, den også er veldig populær og super altså. Der får du alt du trenger for å kunne utøve det fiske jeg har holdt på med i dag. Så det er absolutt å anbefale. Ellers så abonner på YouTube-kanalen vår også. Der legger vi ut alle filmer, så der har du mye å se på om du er interessert i fiske og friluftsliv. Men da får jeg fortsette på hjemmeveien. Jeg skremte akkurat opp en kjempetiur bort på myra her. Så det er ikke bare i vannet det er liv. Men til neste gang, da ses vi. Ha det!